Bærlinje 2 til Elektrosen. Line 2 to Elektrosen. Yeah.
zone 1. Velkommen til våre kunder. Gjør oppmerksom på at dørene I bakstøvene på strekningen Frøen-Trondesetra stengt på grunn av korte plattformer på Oslo-banen. Reisende som skal forlate toget, best benytter de to første vognene I toget. Due to short platforms on the Oslo line, only the doors on the two first cars will be in use between Frøen and Trondesetra.
Thank you.
Dette linje 3 til Mortensrud. Line 3 to Mortensrud. Dørene Dette linje 1 til Frognerseteren. Line 2 to Elixir Road.